For meg så ble Menn i helse på en måte en redning. Jeg tenker jo det at jeg har resten av fremtiden i helsevesenet nå. Jeg tenkte, ok Bård, du er 55 år. Klarer du en utdanning? Klarer du å sette på skolebenken? Ja, det har gått inn i helvete fint, for unnskyld bandskapet, men det har gått veldig fint. Kom inn på skolebenken nå, og så viser jeg å være stikk motsatt av hva jeg hadde det når jeg gikk på skolen før. Så hvis det er en som sliter, så står som regel alle mann til å hjelpe hverandre for å komme igjennom. Så det er et helt annet samhold. Jeg synes det er bra å få seg en utdannelse nå, det er det. Endelig får man et fagbrev. Jeg var jo litt sånn skeptisk til helsevesenet en gang i verden, men nå må jeg si at det kunne jeg gjort tidligere. Jeg håper jo at flere nå unge gutter vil gå denne veien, for det er en sinnssykt kul jobb. Så når jeg går inn døra der, tar jeg på meg glise, jeg er den beste utgaven av meg selv. Og så er det beboeren som er stjerna. Så for min del å se andre klare en ting som vi kanskje tar for gitt. Men for dem så er det, virker det som umulig, og dem få det til er jo en fantastisk givende ting for både meg og for dem. Er du glad i å være sosial? Er du glad i å møte andre mennesker og hjelpe andre? Da er det jo ingenting bedre enn å jobbe i helsevesenet da. Det er jo alltid noe som skjer. Det er jo aldri en kjedelig dag på jobben. Altså, du går hjem på kvelden og bare plystrer ut at du er lykkelig. Altså. Det er nesten som å vinne i lotto. Ja. Det er så sånn godfølelse. Skal jeg jobbe i fremtiden, så er helsevesenet rette plassen. De trenger hender og kunnskap og flotte mannfolk.